Yes, du klikket deg inn i dag også. Det veldig bra. For deg som ny, så det her Fotballskills, og jeg heter Anders Solum. Hvis du ny på kanalen, så bare abonner med en gang. I dag så skal jeg selvfølgelig trekke den giveaway-konkurransen som har vært. Så hvis du ikke har deltatt på den giveaway-konkurransen, så må du gjerne se denne videoen likevel. Hvis ikke du vil se den videoen her, så kan du godt se den videoen jeg lastet opp i går, for eksempel. Dere andre som har deltatt på konkurransen, jeg skal trekke, men først skal jeg avsløre hva som var det riktige svaret. Først jeg skulle trikse med, det var appelsin, og det som dere ikke visste, egentlig de fleste har svart feil, fordi det var ikke en appelsin. Det var nemlig en grapefrukt. De hadde ikke flere i appelsiner i butikken, så ja, den ser ganske like ut som en appelsin. Jeg vil nok si at den lettere å trikse med, fordi den mer rund faktisk, så ja, ikke verst. Antallet på den første jeg trikset med, altså appelsinen, det var 107. Ganske mange som hadde riktig på det, noen skrev 108, det var nesten da. Det neste jeg trikset med, det var et par sokker, ikke akkurat de sokkene her, men noen sånne svarte fotballstrømper. Da var riktig svar 38, det var også veldig mange som hadde riktig. Og det siste jeg trikset med, det var en dorull. Dorullen, den klarte jeg 126. Så det var 107, 38 og 126 som var riktig svar. Det kom inn veldig mange kommentarer, og veldig mange av det riktige. Det var totalt 268 kommentarer til nå. Ja. Så jeg har plukket ut 10 stykker. Ja, altså 10 stykker som hadde rett svar. Blant de, så jeg har liksom plukket tilfeldig ut 10 stykker. For jeg kunne ikke ta med alle de i en trekning, det skjønner dere. Så jeg plukket ut 10 superfinalister. Som jeg skal trekke en heldig vinner ut ifra. Så du har muligheten nå til å komme deg til en finale her. Den første, det er, skal vi se, Meyer-piloten. Nå følger vi den sånn, så putter vi den der. Selma Mathisen. Det er Frida Rolsen. Harald Hemskjær. Og så har vi Kings, Erlend Moheim. Og så har vi tomaten. Kanskje jeg skulle trikse med tomat. Maiken Åreskjold. Og så er det Tiril N. Iversen. Martin Røysland. Yes, oppi her har vi 10 finalister, så jeg tar den litt høyt over hodet. Og så skal vi trekke en vinner. Skal vi se da, blande litt godt rundt, den tenker jeg, her har vi den som har vunnet, Maiken Åreskjold, gratulerer til deg, du har vunnet den kickback-stasjonen som jeg har, så snakk med foreldrene dine, få de til å ta kontakt med meg, og så er det bare å komme hit på Manglerud og hente den. Om du vil bruke den selv, eller om du vil dele den med klubben når du spiller, det helt opp til deg selv. Men altså, Maiken, gratulerer til deg. Veldig kult. Alt denne gangen, for alle dere som sier hele tiden at det jo bare gutter som vinner, i dag så var det en jente som vant. Og det har sammenheng med at det ofte mange flere gutter som konkurrerer. Eller, nei, ikke konkurrerer, men deltar på giveaways. Men i dag, altså på den konkurrensen her, så var det veldig mange jenter som også deltok, så det var kult. Derfor, større sjanse for at en jente vant, og det gjorde hun. Så gratulerer nok en gang til Maiken. Hvis du likte denne videoen her og vil ha flere giveaways, hvis du vil ha flere giveaways nå, altså da må du trykke tommel opp. Så dere som ikke vant, i stedet for å bare klikke dere ut, gi videoen en like og gi den en kommentar om du vil ha flere giveaways, så skal vi se om vi får til det. Uansett, det blir en vanvittig giveaway på 10.000 abonnenter, bare så dere vet. Takk for at du så på, og så ses vi på mandag.